Men hvis jeg vil valgte, så vil jeg gjerne det. Jeg vil gjerne holde fram. Jeg holder til å ikke øyne vel. Vi tar ikke helt av mindre nekk urslit. Men jeg vil eisen gjerne, hvis det blir til. Jeg slipper undan og gjerne periode på nekre måneder, vi først. Jeg slipper undan å sette meg i bussen kl. 6 i morgen, morgen. Og for ned i Danmark. Det har vært en latt hvis jeg slipper undan tog, og kunne røkt en løktingsses eisen. Det forferdelig. Det har vært 2015 da jeg skulle forklare for velgerne hva jeg skulle velge med begge løktinger og til Fólkatingsval. Og jeg ringte å forklare, og velgerne sier at bromsnei, at du skal passe til arbeid og høre Fólkatingsval og til det. Og det velgerne som bestemmer, og så er det være. En førske Fólkatingsval får ikke nekvar bundnar oppgaver. Man selv setter seg sine mål, men setter man seg målet, og røker man kontaktene, og skaper man alle mellom folk, så kan man altså få rettelig stor urslut. Janarflokken har samtykt at dette starvet skal røkes fullt av tog. Vi skulle ikke håndje innlendes føreskar avsemje ut av snåre Danmark. Vi skal ikke drive føreskar partapolitikk til Danmarskar. Målet å få urslut for alle farger. Hvordan får man urslut i politikk? Det snur seg å kunne gjøre avtaler. Hvis du skal kunne gjøre avtaler, så måste du være avlydende. Og jeg halte alle beskjedenhet at det er sjån for søkt. Vi da kunne gjort avtaler og helt øyla nekkon. Øtjon til gagnens for føreska mentan, for føres vindløyv og for det føreska samfunnet som helst. Sjúrður Skaale, du skal have tak, fordi du var med os her til eftermiddag. Først og fremmest synes jeg bare, man skal lægge mærke til Sjúrður Skaale. Jeg synes, han er en simpelthen fantastisk politiker. Og jeg nyder altid meget at se hans taler på Folketingets talerstol, og i det hele taget, altså han er virkelig sjov og klog og charmerende. Og han argumenterer utrolig godt for sin sag her, synes jeg. Det er faktisk det interessante. Vi har eisen strongt også, at det er store avgjørende vi vil gjøre førjen. Eisen var ikke ivertrykkende målsødjen som trygt og verje. Det skulle takast i førjen. Vi har gjort en rikvi av kanningen og greiningen om alt mulig virskifter, kanningen som brukt der i skoleverkene, som brukt der av fyrtøkken, som brukt der av fjelløen, som har finnet nødja vitan til veien. Og rattar politiske avgjører, der kan man bare teka hvis man hever den røtte vitanen. Vi har gjort en rikvi av borgaren som kommer i klemme i Kipan og middelen Førjar og Danmark. Vi har ombå Førjar, ekvelia kvast og greit, men alt tog virelig. Jeg vil eisne se det som min oppgave at ombå de virer som en øyelig store parster av føringen hever og vil verje. Jeg vil ha nekk fokus på krutje i Ukraina, for det vi kommer eisne førje. Jeg har haft nekk fokus på borteregjengene av de kristne i Nagorno-Karabakh, de kristne i Armenierne, for det er eisne nekka som vi kommer okkom. Jeg vil eisne ha nekk fokus på de veksande og reande antisionismene og antisemitismene som vekser som åkrut om alt i Europa. Det er eisne er strøy om virer, og det vi kommer eisne okkom, det er viktig at vi standa og rattar sui. Det er greit at man får inn i sårene tjeg, så ver man ytla domter av nøkron. Men hvis en politiker er vel domter av ødlom, ja, så stender han ikke for nøkron. Men det som Janarflokkeren først og fremst stender for av Fólkatingsval, det er å få helt uttøkjelig urslit for føres vindløy, føreska myndelager, føreska einstaklingar. Det snur seg om å få urslit. Så sier vi færre av Fólkating 4 førjar.